Mine dame og herrehelter, siden vi var så utrolig rå på, ja, dere vet, å være superrå, tok jeg meg den frihet å designe vårt helt eget superheltsignal! Hilkup, lysende takk! Ta-da! Halp? Ja, det skal egentlig være hjelp. Hilkup, fikk vi kvittering? Nei, dessverre, mester Fredrik. Ok, da går vi for halp. Folk vil skjønne det. Fredrik, ikke entusiasmen din, seriøst altså. Men jeg var nødt til å fryse noen i går. Jeg er ikke komfortabel med det. Ikke vær så hard mot deg selv, Honey Lemon. Han er sikkert tint nå. Dere, Big Hero 6 kan ikke holde på sånn her. Big Hero 6, er du sær? Hjernen min gikk gjennom en episk liste over gruppenavn, og den testet best blant publikum, altså meg. Kraften til de 6! Kom igjen da, jeg trenger minst en hånd til for hver av dere. Kom igjen, jeg vet dere har lyst. Du, Fred, det var en engangsgreie å redde dere hønsehjerner fra Yama. Jeg kunne sverge på at jeg hørte noen. Jeg vil ikke nevne navn, men det rimer kanskje på Bobo at det bare var en engangsgreie da vi stoppet Callahan. Ok, så var det to ganger. Og det var det. Det er over. Vi trenger ikke et gruppenavn. Så ja, gruppenavnet er Big Hero 6. Alle digga det. Enstemmig, må jeg bare si. Wow! Jeg ble oppmerksom på behovet for medisinsk assistanse da du sa... Det går helt fint. Ok, ferdig. Fred, dette tror jeg du vil like. Oi, en superheltskip. Jeg er nå i stand til å forsvare uskyldige og diverse andre heroiske tiltak. For kraften til de 6! Ikke helt det jeg så for meg, men du kan gjøre det til din greie. Oi, vi skal egentlig ikke være her inne. Vi må gjemme oss. Jeg er stor og vanskelig å skjule. Jeg skal slippe ut litt luft. Ja, har ikke tid! Se Big Hero 6 TV-serien på Disney Channel.